hørte der om Alfred? En farlig robot, blir det sagt. Han har laserblikk og mikrochip-hjerne, og utenpå en iskald drakt. Vi har hørt det der om Alfred. Det er rart, så skummelt. Ja, en gru. Men nå som vi vet det om Alfred, vi vil gjerne vite hvem er du? Moi? Jeg er et rykteugress. Ja, et rykteugress. En bitteliten ting kan gi meg suksess. Jeg blåser det opp, jeg er et rykteugress. Ok, Alfred, jeg iverksetter plan A. Tvi-tvi, unge snørken. Jeg skal prøve plan B. Ja vel, så prøv plan B. Hva er så et rykte? Det starter med noe småprat. Kanskje det er sant, kanskje løgn. Så blir det sagt til andre, og ordene kan vandre, og så vokser det seg svært på et døgn. Aha! Ja, Alfred er en robot, sann mine ord. Det sies av alle i kor. Vi rykteugress vet når vi har en varm potet som sprer seg som ugress og gror. Jeg er et rykteugress. I all din gru. Et rykteugress. Putt oss tur. En bitteliten ting kan gi meg suksess. Jeg blåser det opp. Jeg er et rykteugress. Ok, jeg iverksetter plan B. Ja visst, plan B. Alfred, jeg tror vi har et problem her. Åh? Hva er det? Jeg kan ikke stoppe den greia. Åh, hufta. Snørkegutt, sett supersugeøret ditt over ugresset. Hva? Hvorfor det? Jeg har montert sensorer i sugerne som kan gi oss ugressets genetiske struktur. Du store. Ja vel, skal bli. Hallo, hallo, tester 1, 2, 3. Alfred, funker det her? Ja, perfekt. Ok, det er nok, unge snørken. Du kan returnere til snørkehulen. Skulle gjerne det, Alfred. Men den holder meg i øret. Hva? Du er en stor, sterk superhelt. Du kommer deg vel unna et lite ugress? Ja, skulle tro det, men det er litt sterkt. Jeg er et rykteugress. I all din gru. Et rykteugress. Ute av oss tur. En bitteliten ting kan gi meg suksess. Hun blåser det opp. Hun er et rykteugress. Jeg er et rykteugress. Hun er et rykteugress. Et rykteugress. Jeg er et rykteugress. En bitteliten ting kan gi meg suksess. Og så det beste passer deg for rykteugress. En bitteliten ting kan gi meg suksess. Og det beste passer deg for rykteugress.